Jeg har bare noen få spørsmål. Hva husker du best fra krigen? Jeg husker jo godt 9. april når krigen var død. Ja. Var det noe spesielt som skjedde? Ja. Da mor mi var og molka kyrene i skogen der. Det var sånn sommerflår der. Ja. Og så skulle jeg ned og gjøre som nedtur. Da jeg var jo 5-6 år gammel. Ja. Og så hadde jeg en søster som var 2 år yngre. Ja. Og så når vi kom mest ned til sommerfjorden der, som hun molka, så kom det tyske flyet der, heier der. Helt opp der. Det var mange, jeg tror det måtte være 100. Oi. Lukta var helt svart. Oi. Og så ble jeg så redd, så tok jeg søsteren min på ryggen. Ja. Og så sprang jeg. Ja. Og så snarvei jeg, og så ramla jeg, og så tok jeg før meg med armen. Og dermed så brakk jeg armen. Ah. Du kunne ikke gå til sykehuset? Nei, for det var sånn kaos, jeg kom aldri til sykehuset da. Nei. Den er sånn, og Au. Au. Han er jo enda den skjev. går sånn skjevt igjen, men jeg kan aldri ha vondt igjen etterpå. Det er bra. Nei. Men det var jo en ting, men ellers så husker jeg jo hele krigen, Ja. hvordan det var. Ja. Og når jeg gikk på skole der også, og da husker jeg en gang at det var sånn tvangslevering av jordplater og Ja. poteter. Ja. Så lå det en svær haug der på legeplassen. Og så kom det en tysk lastebil Ja. med russefanger. Som liksom skulle laste opp de der potetene på bilen, vet du. Og jeg tror de hadde grepet de lastet med. Åh. Og så, når de var ferdig med det, hadde fanget potetene opp på bilen, så satt de der fangene opp på krassen der. Og så stod der en tysk vakt på stigbrettet med sånn, de der tyske hjelmen, vet du. Ja. Ja. Akkurat. Og så tykte min sønn til det, og så fangene så hev vi opp på nisten. Nistebaden til de, det tog de jo imot med glede. Ja, det kan jeg tenke. Og når just vi var jeg redde for at tyskerne skulle si noe, men de sa ingenting den gangen. Nei, det er jo bra. Ja. Vet du om noen spesielle hendelser som skjedde i Lyngdal? Ja, det var jo flere som ble arrestert, og tyskerne Ja, Gestapo. ble sendt, kjenner jo mange av det, Ja. Akkurat det. sendt til fangelærer. Ja. Ja. Vet du noe om den Det fang... var jo liksom sånn motstandsfolk. Ja. Vet du om noen... eller vet du noe om den leiren på Rom? Ja, jeg minnes best den leiren der på Hovden. Hovden ja. Der, Ja, der var det en tysk leir. Ja. Den husker jeg godt. Ja. Vet du... Der var det vakt og greier. Og kan jeg minnes, som vi gikk til alene, så stod de tyske vakten der. Ja, akkurat. Vet du hvor mange som var? Det var ikke mange der. Nei, men det var nok så mange. Ja. Jeg vet ikke akkurat det. Nei, Nei. akkurat. Så minnes jeg en gang når under krigen der, så hadde vi en lærer som var sånn, han var ikke tyskervennlig, han heller. Så var det sånn at vi måtte, det var liksom, vi måtte ha i biblioteket, vi måtte ha sånn en bok om
nazisme og sånn, og bilder av Ja. Quisling og sånn. Så kan jeg minnes da han ble opp i boka, så var det bilder av Quisling. Ja. Så gjorde han sånn, og da det minnes jeg godt. Det kan jeg tenke. Ja da. Hvor gammel var du når krigen begynte? Jeg var 5 år og 5 måneder, cirka. Så cirka 5 og et halvt. 5,5 år. Hvordan var det å være i krigen så ung, liksom? Ja, men vi bodde jo på heia der, så det var jo nokså fritt sånn sett. Så, Ja. Det var men det var ikke mat vi hadde for så vidt. Det var Nei. jo- Det var noe med det. Vi greide jo godt med poteter og heimeverk på høy og sånn. Og Ja. det gikk bra. Hvordan opplevde du krigen? Nei, det var jo vi ble jo liksom oppdaget til å være mot denne nazismen. Og Ja. Ja. heldigvis så gikk det jo greit. Var det vanskelig å leve under krigen? Nei da, det var ikke det. Det gikk greit, det. Ja. Så flott. Ja. Vi var jo ikke akkurat der som trefningene var. Det smalt sånn. Så. Nei. Nei, det er jo bra. Det er jo bra. Ja, men det var egentlig alle spørsmålene. Ah. Ja, tusen takk for at du stilte opp. Tusen takk. Hei og velkommen til familien Vegge. Dette er Ole Vegge med kona si Martine Vegge. De har en datter som heter Gunda Vegge, og deres sønn Johan Vegge. De er en veldig lykkelig familie. Familien levde et fint liv under krigen borte på Rudjord i Kvås. Det ingen visste var at de bar på en stor hemmelighet, for de holdt nemlig skjult 40 mann, og det skulle hjelpe dem med å flykte. De var i samarbeid med Pål Eiken, og barna de sine hjalp dem med å flykte bort til Pål Eiken, så han skulle hjelpe dem videre. Vi klarte dessverre ikke å samle 41 mann, så det ble bare 2. Så deres andre sønn Trygve Vegge var tilfeldigvis hjemme den natten de skulle frakte de 41 mennene til Pål Eiken. Gunda, Johan og Trygve møtte mennene nede ved Vemmestadbrua og kjørte dem bort til Pål Eikens låve. Der var de for resten av natten og rømte videre neste morgen. Ja, skal vi si det. Hvor gammel var du under krigen? Jeg er jo født i 39 på høsten, sånn at jeg var jo da 5,5 år når krigen tok slutt. Så de første barneårene, de levde jeg under krigen. Ja. Hva er ditt sterkeste minne? Jeg har jo flere minner fra tida under krigen. Jeg kan jo blant annet fortelle at vi bodde på 3 forskjellige plasser. For min far han var bonde, og vi bodde på Bårum. Og på grunn av den store militære aktiviteten at husker på lista, så måtte vi som familie flytte allihop. Ja. Og vi bodde 3 forskjellige plasser. Vi bodde på en plass som heter Helvik, og så bodde vi på en plass som heter Topp. Og så kom vi tilbake igjen til Bårum på slutten av krigen. Og bodde der. Er det noen flere minner? Ja, spesielle minner. Det var jo at når flyalarmen gikk, Ja. det kan jeg minnes når vi bodde på Bårum, så gikk flyalarmen. Og da måtte vi alle ned i kjelleren. Og så satt vi rundt skorsteinen, altså rundt ildstedet i kjelleren. Der måtte vi være, og så kom det da plutselig et nytt varsel at nå var det over, faren over. Ja. Det kan jeg minnes.
Og så kan jeg jo minnes tyskerne. Og når vi bodde på Bårud og på slutten av krigen, så hadde vi dyrene på Vågsvoll. Altså det ligger helt med fyret, den gården. Og i den forbindelse så var vi mye med far om kvelden og stelte dyrene. Og der var det jo tyskere som vi fikk snakke med, og som var veldig greie med oss som bånd. Og der fikk jeg jo blant annet det første påsen med sukkertøy som jeg fikk i mitt liv. Den fikk jeg av en tysk soldat, og da, den kvelden glemmer jeg ikke. Nei. Det var kjempegodt. Ja. Hvordan opplevde familien din krigen? Ja, det var jo veldig slitsomt, for det at de måtte jo flytte. Vi var 5 søsken. Det vil si vi var 4 søsken. Og så fikk vi da en søster på slutten av krigen. Men det var veldig slitsomt, for det at ja, dyrene var på Bårud, og så måtte vi flytte. Og når far skulle stelle dyrene morgen og kveld, måtte han sykle. Det var ikke noen buss eller annen mulighet eller komme fram, og det var på sykkel på en grusvei. Og hvis det ble dårlig vær, så hadde han i seng i floren. Og der fikk han da sove litt. Og så var det ikke kaldt. Fordi at du hadde denne varmen fra dyrene, sånn at han lå ganske lunt og greit. Og det kan jeg godt minnes, den senga hvor den var plassert på utsida av dyrene. Ja. Kjente du noen som ble tatt inn på arkivet, eller kjenner du? Nei, altså, vi var vel såpass unge at vi hadde ikke noe føling med det. Men jeg kan godt minnes når de som satt på Grini, når de kom tilbake til kommunen, da var det en stor mottakelse i Fossum. Og da kan jeg minnes at på den skulle altså far min oppleve. Så da tok han hesten, og seilte opp hesten og kjørte til Fossum med hestekjære. For det var en stor ting at jeg Grini-fangeren kom tilbake. Ja. Hvordan var tiden etter krigen? Ja, etter krigen, jeg kan jo godt minne rett etter krigen, så skulle vi flytte hjem til Vågsvoll. Og da var vi med på rengjøring, for da bodde tyske soldater i hus i 5 år, og det var nok så mye køtte. Kan jeg minnes? Det var mye å vaske, og så var det veldig slitt, altså fordørsvilla, den var veldig nedslitt til alle rom, for det gikk jo med jernbeslåtte sko, og de tok ikke av seg på beina som de gjør i dag. Så det kan jeg minnes, og så kan jeg minnes at det var noe som heter fredsmarsj. Det var en marsj som alle kunne delta i, og det var ja, jeg kan ikke minnes hvor langt det var, men jeg kan godt minnes vi så på der de kom inn, der de kom i mål. Og det var stor stas det. Og så begynte jeg jo på skolen da, i høsten 46, og vi hadde jo, det var jo mye snakk om denne perioden. Men gleden over freden, det var jo det største. Ja. Ok. Ja, men tusen takk for at vi fikk intervjue deg. Ja. Det var greit. Ja. Ja, ok.